vi ser han I bildet, Thomas Pereira, hilser på dommertrio og et brandlag som kommet her og spiller bra, bra en veldig fin fotball som vi ser alene med Kotenko som kommer ut og gjør det vanskelig, så kan vi se, ja da da det en scoring av Mathias Møvik, og det fint brandspill av ypperste klasse, som gjør at Brand går I ledelsen, og lekkert angrepsspill av bortelaget. Bjarnason driver ballen mot forsvarsrekker til Brand for øyeblikket. Tommy Høyland liker jo å gå inn og skyte, det gjør han også. Og så gis det retur, Bjarnason. Nei da, hvordan klarer du å bomme på den, Birke Bjarnason? Han klarer faktisk talt ikke å treffe mål, og ballen triller til kast. Spiller Fri Bertelsen, en godt spiller Viking. På bakkastet Magnussen, og så det nære på for Viking. Ny mulighet ved Bjarne Sigurdsson, men unnskyld ved Birke Bjarnason, men den går over mål. Ja, det fikk vi se litt av kvalitetene til Joakim Magnussen, og det var fine kombinasjoner på venstre som førte, som du har nevnt et par ganger, til et innlegg, og da ble det farlig. Nå det Ødegård som god leggposisjon mot bakkastet, så heddes det inn av Sigurdsson. Der da, Filo! Nei! Selv ikke her, så klarer Viking å treffe mål, og nå det jo nesten litt merkelig at ikke Viking har skåret et mål. Pereira skal han få en skåring da I dag. Han får I alle fall applaus, selv om forsøket går 10 meter over mål. Inn på første! Der Pereira, det nære på at legenden faktisk der skal utligne for Viking. Tror nesten at traff I stolpen. Det hadde vært en herlig ting om Pereira hadde satt inn det innlegget. Og nå skal Thomas Pereira takke av og legge sine støvler på hull og blære. Takke av Erik Huseklepp og her starter Savida Nisha. Får en god klem av Erik Johannesen og Roger Nilsen Pereira. Et vemodig øyeblikk. Viking fortsetter å spille. Mamanian. Samuelsen. Ut til Ødegård. Ah, da, der gjør han en frekk variant. Alexander Ødegård og gjør 1-1 helt på tampen, altså på overtid, og vikingspillerne dedikerer målet til Pereira som kommer ut fra benken. Ødegård tar seg god tid og kikker opp og ser der åpent I hele hånda, og Viking tar en spesiell gest som hylles til Thomas Pereira. Ja, tydelig planlagt, og heldigvis så fikk de bruk for den. Spiller nå på tillegg tid av tilleggstiden, så det kan vel ikke være så lenge til dommeren blåser av. Verker som man skal gjøre det I dette øyeblikk. Ja, da endte det uavgjort 1-1.